Definisjon av integral. Her ser vi hva vi mener med et integral. La oss se litt nærmere på dette. De seks rektanglene i figuren under er nesten lik arealet under grafen. Så hvis vi skal regne ut det blå arealet her nå, hele det blå arealet her, så ser vi at det er nesten lik summen av arealet av disse seks rektanglene her. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så la oss finne det totale arealet A, som er altså det blå arealet. Det totale arealet under grafen mellom A og B, altså da vi starter der og slutter der. Så la x1 minus delta x1 være lik x1 minus x2. Det er altså den forskjellen mellom den bredden der nå. Og la x2, delta x2 være x2 minus x1. Det er altså den bredden der. Og la delta x3 være x3 minus x2, som er den bredden der. Og så videre, helt til delta x6, som er x6 minus x5, som er altså den bredden der. Så vi har altså en bredde der nå på alle rektanglene. Altså, delta xi er bredde nummer i de rektanglene som vi ser på her. Da er arealet A det er tilnærmet lik summen av rektangel 1 pluss rektangel 2 pluss rektangel 3, 4, 5 og 6. Så vi tar altså summerer fra 0 til 6, og da har vi altså høyde, som er den der, gange bredde, som er den der. Husk altså at areal av et rektangel er lik høyde, som er altså funksjonsverdien, gange bredde, og det er altså lik f av xi her nå, gange delta xi. Så det der er bredden, det er den bredden der, og høyden, det er da den høyden her nå. Og den kan variere fra sted til sted hva høyden er. Så da er dette her, det er tilnærmet lik det totale arealet under grafen f av x mellom x lik a og x lik b. For vi har da et startpunkt a og et startpunkt b. Så det arealet her nå, det er tilnærmet lik bare summen av disse seks rektanglene. Fra denne figuren her, så ser vi at de store rektanglene de er for store, og de små rektanglene er for små, sammenlignet med det eksakte arealet under grafen i det aktuelle rektanglet. Altså, hvis vi regner denne høyden som funksjonsverdien, og det som bredden, så ser vi at da har vi litt for mye areal sammenlignet med det vi skulle ha hatt. Det er det ene tilfellet. Det andre tilfellet er at hvis vi bruker denne høyden i stedet for, så ser vi at da misser vi det arealet der. Så avhengig om vi bruker denne høyden, som står foran rektanglet, kan du si, eller om vi bruker den andre høyden, som høyden på rektanglet, så får vi enten litt for mye, eller litt for lite. Altså, arealet A stort er litt for stort sammenlignet med det eksakte arealet. Altså A stort er det vi kaller supremum, det betyr at da velger vi denne høyden. Mens arealet A lite skal det stå her. A lite er litt for lite. A lite er infimum av f av x til x, det betyr at da velger vi denne høyden her, i stedet for denne høyden her nå. Og a lite, det er altså da litt for lite sammenlignet med det eksakte. Der vi har at supremum sup indikerer altså stort areal, og infimum inf indikerer lite areal, sånn som vi viste her. La oss nå i stedet for seks rektangler, så deler vi opp disse her i mange flere veldig små rektangler over hele her nå. Ikke seks stykker, men fryktelig mange, og tar grenser når vi tar egentlig uendelig mange rektangler.
Da blir rektanglene mindre og mindre. Arealet er da med tilnærmet lik summen av alle disse rektanglene, da vi summerer fra 0 til nils, altså ikke nødvendigvis 6 sånn som vi hadde før rektanglene, men nå har vi nils antall rektangler. Og så har vi høyden her som før, og så bredden. Det er da den bredden der nå. Og når vi da tar grensa når den går mot uendelig, altså vi deler det inn i ikke 6 rektangler, men uendelig mange rektangler her nå, så er det veldig mange små, så blir det arealet som er litt for stort, og det arealet som er litt for lite, de blir lik og har samme grenseverdi. Når vi deler opp arealet her i veldig mange små rektangler, så blir de lik i den grensa. Og da skriver vi det på denne formen med det tegnet her nå, som et såkalt integraltegn. Og det vi kan ha som huskeregel er at da blir den summen der, den blir da et integral. Og så ser vi også at funksjonsverdien, høyden på rektanglet, altså høyden her nå, den er fortsatt f av x den samme. Og så har vi også at delta x, altså den bredden her nå, den skriver nå dx. Altså, det her er på en måte en endelig bredde, mens dx er en veldig liten bredde, et såkalt differensial. Og når vi tar grenser når n går mot uendelig, så bruker vi å skrive dx i stedet for delta x, for å indikere at det der bredden på arealet er fryktelig, fryktelig lite. Da skriver vi ofte dx, som sagt, det bruker vi å kalle et differensial. Og hvor vi har en enkel huskeregel som nevnte at summen går over til det tegnet her, som er egentlig et summetegn som er strekt litt ut. Det er min huskeregel. Og at delta x her, som er en endelig bredde på rektanglet her nå, det er en dx i den grensa når vi tar uendelig mange rektangler. Og som sagt, der dx da kalles et differensial. Dermed så har vi at A, det er summen av uendelig mange små rektangler under grafen, der vi starter fra A, som er her, og vi slutter på B, som er her. Og det skriver da at det er limit, altså grensen når vi tar summerer uendelig mange sånne rektangler. Og det skriver vi til den måten her, den grenseverdien her, skriver vi på den måten. Og da er dette her det som kalles et integral, hvor f av x er da integranten, det er den som står der, eller den som står der om du vil. Og det er altså, som vi har sagt før, det er altså høyden her nå. Så det er høyden her, og dx-en er en liten bredde sånn som dette. Og det tegnet der er altså et integraltegn. Og vi har også et integral fra start til slutt, i vårt tilfelle fra a til b. Vi mangler en enkel måte å regne ut arealet på, og det blir tema på neste video.